Hei, Spartaco. Hallo. Du, jeg har hørt at det en utrolig kul ny funksjonalitet som heter lesefremdrift. Men fordi at den ikke har kommet på min installasjon av Teams enda, så må du vise meg det. Fortell meg, hva dette for noe? Det skal jeg gjøre. Så lesefremdrift, det et verktøy som bruker maskinlæring og kunstig intelligens til å analysere språk. Og før jeg setter i gang og viser verktøyet, så vil jeg komme Magnus til å poste en liten lenke etterpå til den nettsiden her. Dette en artikkel som jeg har skrevet som tar deg gjennom hvordan komme i gang da, med lesefremdrift. Har du noen klikkbare veiledninger, så du kan følge med steg for steg hvordan dere skal gjøre det i etterpå. Men vi kan gå og se på dette her direkte nå. Jeg logget på her med en lærerbruker. Dette her Kara. Etterpå så skal jeg vise noe fra elevens side, og da har jeg en annen nettleser her, som logget på med Adele. Begge merker at Adele, hun har gul nettleser, mens Kara, hun har blå. Så jeg starter hos læreren, og så skal vi lage oppgave. Her jeg i Teams, i nettleseren, og alt det jeg viser her nå, det fungerer på alle plattformer, så lenge du har internett. Vi starter i språkteamet vårt. Jeg går til oppgaver, lager en ny oppgave, og så skriver jeg inn en titel, lekse, kaller vi det da. Og det her nå, det da en leselekse, så jeg markerer kategorien, fordi jeg liker å kategorisere litt. Les oppgaven og lever. Og nå kan jeg legge ved en lesefremdrift oppgave. Da trykker jeg på legge ved og velger lesefremdrift fra menyen. Hvis jeg da har forstått deg riktig, Spartaco, så finnes det noen muligheter å få demotekster, men enda ikke på norsk, eller så kan du velge din egen. Ja, så vi kan se kort på eksempelbiblioteket her nå. Her har vi en lang liste med tekster på forskjellige nivåer, alt fra dette da amerikansk system, så det fra kindergarten til 6. klasse, og så ungdomsskole videre. Så jeg kan trykke på de forskjellige trinnene, og så kan jeg se på tekstene. Jeg kan også trykke da på forhåndsvis, for å få en liten oversikt. Det ser hvilket nivå det på, igjen veldig amerikansk, og hvor mange ord det Dette igjen, det på engelsk kun nå, men med tiden så håper jeg å få inn noe norsk her også. Men vi kan laste opp tekster som Word eller PDF-filer, og det skal vi teste nå. Så da starter jeg her, og så går jeg til skrivebordet mitt. Og her har jeg noen tekster, så jeg kan starte da med norsk natur. Vi ser også at jeg har noen andre tekster også, for lesefremdrift. Det fungerer med mange forskjellige språk. Jeg tror det 25 språk i tillegg til en del dialekter for de språkene. Norsk, her har vi bare norsk enn så lenge. Vi har ikke noen andre nordiske språk av type samisk helt annet. Håper det kommer om tiden, men vi får se. Her har jeg nå muligheten til å laste opp en tekst, og jeg kan redigere teksten jeg har. Så jeg retter litt på overskriften, og så var den litt lang, så jeg fjerner den nederste avsnittet. Jeg kan sette inn et lesenivå, og der kan jeg skrive selv, så vi så på de eksempeltekstene, så hadde de L600 og sånn, men jeg kan si for eksempel sjanger, her har vi en liten detaljsak, og så har vi tekster, forsøk, og hvor følsom AI-en skal være når den retter. Dette her kan også endre individuelt per elev senere, men jeg setter den som standard. Og til slutt så kan jeg velge om elevene skal spille inn med eller uten video. Den videoen den blir laget på teamet, og eleven vil ha tilgang til den senere. Den også veldig kraftig komprimert, så det ganske lite videovindu. Et par minutter med opptak kanskje 1 eller 2 megabyte. Jeg prøver med video nå. Så jeg ferdig med den, og trykker på neste. Da blir den lagt til i oppgaven, og deretter kan jeg velge hvilket team skal den sendes ut til, så jeg kan sende ut til flere forskjellige team samtidig. Jeg kan velge når den skal leveres ut, skal den ut i kalenderen til elevene,
skal den bare til noen elever. Og når jeg ferdig, så det bare å trykke på tilordne. Så da går oppgaven ut til elevene, og de får den som oppgave som skal gjennomføres. Nettopp. Så nå har vi byttet til eleven, og her ser vi at oppgaven dukket opp. Så jeg trykker på den. Så skal jeg av kameraet mitt, så vi kan bruke det i oppgaven nå etterpå. Så viser jeg tilordningen her. Her har jeg da oppgaven. Den kan jeg få lest opp med engasjerende leser her oppe. Og så kan jeg bare trykke her når jeg vil sette i gang. Her ser vi da at jeg kommer til et nytt vindu. Jeg kan se at kameraet mitt fungerer, og at mikrofonen fanger opp lyden. Og så fort jeg trykker på start nå, så vil oppgaven telle ned, og så vil opptaket starte. Så da setter vi i gang. Nå trykte jeg først på engasjerende leseknappen her oppe, og da ser vi at opptaket ble stanset midlertidig. Vi bare nevner at her kan eleven styre hvordan teksten vises, men de kan kun endre på det visuelle. De kan ikke bruke noe bildeordbok eller oppsett. Og vi har ja, muligheten til å endre litt på ja, det visuelle. Men så fort jeg lukker den her nå, så begynner den å ta opp, så da begynner jeg å lese. Norge berømt for sine høye fjell og lange fjorder. Det høyeste fjellet Galdhøpiggen. Den lengste fjorden heter Sognefjorden. De største fjellene ligger midt i landet. De mest spektakulære fjordene ligger på Østlandet. På Østlandet det mest skog. De vanligste treslagene gran, furu og bjørk. I Nord-Norge det mindre skog på grunn av det kalde klimaet. Langs kysten det mange øyer. Norge har også mange elver. Det er populært å fiske laks i elvene. Norges lengste elv heter Glomma. Den renner fra Trøndelag til Fredrikstad. Norges største innsjø heter Mjøsa. Den ligger mellom byene Lillehammer, Hamar og Gjøvik. I Norge finnes en rekke ville dyr. De mest kjente kanskje elv, bjørn, ulv og hjort. Elgen kalles skogens konge. Det lite ulv og bjørn igjen i naturen i dag. Det derimot mange fugler, både i kysten og i skoger og parker. Og da jeg ferdig. Så jeg kan høre gjennom teksten på nytt her, som elev. Jeg kan prøve på nytt hvis jeg ikke fornøyd med opptaket. Og nå hadde jeg satt at det kunne være ubegrenset antall opptak. Men jeg fornøyd nå, så da bare trykker jeg på bruk den innspillingen, og så blir den lastet opp. Nettopp. Jeg da med eleven her. Og så leverer jeg oppgaven. Ferdig. Liten animasjon. Og så går jeg nå tilbake til læreren, og da har vi leseleksene vår her. Så jeg går inn og ser at nå har Adele levert. Da åpner den, og så får vi opp analysen ferdig. Her ser vi at vi har fått da maskinanalyse av det jeg leste. De lilla punktene her, det da uttalefeil. Og jeg må bare unnskylde for meg selv, at jeg har regulering nå, så jeg klarer ikke å snakke S-er og sånt, og det er vanskelig. Så her nede, her hørte jeg at jeg sleit litt med et par steder. Men, det som gøy nå, at jeg kan trykke på et ord. La oss høre litt først. Norge berømt for sine høye fjell og lange fjorder. Og der sa jeg det kanskje litt kjapt, men det var egentlig riktig. Så da kan jeg trykke på ordet og velge riktig. Og videre nå, så kan jeg trykke på et ord, så kan jeg gå direkte til ordet hvis jeg vil. De vanligste treslagene gran, furu og bjørk. I Nord-Norge, det høyeste fjellet Galdhøpiggen. Den lengste fjorden heter Sognefjorden. Det lite ulv og bjørn igjen i naturen i dag. Det derimot mange Det er populært å fiske laks i elven. Så vi ser her at lyd koblet til tekst. Han husker hvor det Og vi la også merke det her nå at jeg leser det her på nytt, og det har han da satt inn og markert som tilføyelser, for det var ikke teksten der fra før. Så han har registrert at det ekstra ord som sagt. Så jeg som lærer Spartako, jeg kan jo da faktisk, det spennende med den kunstige intelligensen, men sånn rent teoretisk så kunne jeg brukt denne tjenesten og bare markert menneskelig tilbakemelding på denne teksten som eleven hadde lest. Nettopp. For jeg kunne skrudd av hele dataanalysen her, og så kunne jeg hørt på teksten og markert underveis. Så
Så jeg kunne sagt at her var det faktisk peiluttalelse på det ordet der. Og jeg glemte bort å si det kalle, det var en utelatelse. Men kanskje de ordene her, jeg ser at det har noe satt inn I teksten nå. Så hvis jeg vil, så kan jeg fjerne disse ordene her, fordi de ble satt inn ekstra, de var ikke originalt I teksten. Men dette her var da innsettinger. Og kanskje jeg hadde satt inn et ord til her. Jeg kan sette inn et ord til høyre her. Og der sa jeg faktisk Trøndelag to ganger. Da ser jeg at det automatisk blir merket som en innsetting, fordi jeg later ordet. Det ikke mulig å fjerne ord som en del av teksten, originalteksten. Det kun mulig å legge til ekstra ord. For hvis det et ord som ikke blir sagt, så vil det da være en utelatelse. Eller kanskje jeg sa Sognefjorden feil, men jeg rettet meg opp I det jeg sa det, så da var det egentlig en selvrettelse. Og alt det her, det ser vi nå, unnskyld, det var telefonen, så ser vi at det går inn I analysen. Det blir en del av insights som kartlegger bruk over tid. Så hvis man bruker dette verktøyet her fast, kanskje en gang I uka, eller kanskje flere ganger I uka, så vil du få veldig godt dokumentert data. Insights noe du må legge til Spartaco I Teams. Kan du vise oss for de lærerne som ikke har aktivert Insights enda, hvordan du legger til Insights I Team? Den Insights her, den tror jeg vil være aktivert uansett, så lenge det skrudd på hos kunden, eller hos skolen. Så den her vil automatisk bli være synlig der oppe. Og nå igjen, dette det en demo, så her har vi litt sånn demo-innhold. Men her ser vi da nå klassens nivå. Vi har de siste tekstene. Hvordan har statistikken vært på de? Vi har gjennomsnittlig ord per minutt. Nøyaktighet for hele klassen. Og så ser vi her da hvilke ord det hele klassen nødt til å jobbe mer med. Og nedover så får vi da individuell oversikt. Igjen da med lesenøyaktighet, uttalefeil og så videre. Jeg kan gå også inn på enkeltelever her. Så kan vi se da på Adele her. Vi ser på de siste to tekstene hun har levert. Og hvordan ligger hun an med lesehastighet kontra resten av klassen? Hun ligger litt over der. På nøyaktighet så lå hun litt over, men så har klassen falt ned på gjennomsnittet der nå. Og så har vi spesifikt hvilke ord det Adele strever med og må øve med på. Så dette her jo, ettersom man bruker det mer og mer, så vil man få mer og mer data som igjen kan komme eleven og læreren til gode. Og vi så her nå at hvis jeg skulle på denne automatiske gjenkjennelsen også, så de tingene jeg har lagt inn, de får bli, men så legger den til analysen I tillegg. Hvis jeg synes den litt for streng, så kan jeg stille den ned eller opp også her da. Du ser at da kommer ikke så mange markeringer inn. Hvordan ser det nå ut når du sender denne tilbake til eleven? Da trykker jeg bare på returner her nå. Og så kan jeg lukke den. Nå ser vi også hos læreren at det bare disse tre igjen som kan ikke ha levert denne. Og her oppgaven levert hos eleven. Jeg kan da gå tilbake til eleven. Da tar jeg og laster inn på nytt. Fullført oppgaver. Da har vi, jeg tar og sjekker I chatten her I stedet for nå oppgaven returnert, det litt bedre. Kan jeg gå inn og se på den, trykk på den. Og så har jeg nå oversikten min her for hva jeg har spilt inn, så jeg kan høre på meg selv. Fremover så kommer det til å komme flere verktøy som gjør at det blir større vinning for eleven også tilbake. Men da må jeg bare bedre følge med på Microsoft-blogger og nyheter som kommer I Teams. Men enn så lenge så det læreren som har den store oversikten over elevens lesekompetanse. Og igjen, det her fungerer på veldig mange forskjellige språk, så om det språkopplæring på norsk, engelsk, spansk, fransk, tysk, japansk, kinesisk, mye forskjellig som dette her kan brukes til. Da sier vi tusen takk, Spartaco, for denne spennende demoen av et verktøy som kanskje kan revolusjonere leseopplæringen.
Bare hyggelig.